hen i Tømmerstø. Du var nok så forbrent sammen. Vi driver som fanta. Du fant den, ja. Er det fantene våre henne? Vi har holdt oss med henne på Østnes. Jaha. Da blir det kana. Det kana, ja. Det er det jo henne. Ja, jeg er ikke så sikker på det. Det er ikke sikkert alle som ser litt... Men det er jo vår. Det er jo vår, ja. Ja. Ja, var det mest jekte du kunne være rundt der da, eller var det... Jeg var med båten helt, ja. Du var med båten, ja. Men før, når du var mindre, var det med robot, da? Jeg var med robot. Så du kommer litt over til det i dag? Ja, men jeg hadde jo da vei inn. Naboen hadde jo motorer, men det var ikke med. Nei. Ja, og den er ut med den. Nå var vi jo de alle. Tenk jo å gå over der vi var rundt og før. Jaha. Er det som før, eller har det blitt med forandringer? Siste forandringer er hyttene. Det er hyttene, ja. Men ellers er alt faktisk alt som det var. Men der ute på Uvår, er det bare nye hytter, eller? Nei, det er de gamle som har stått der i alle år. Å, ja. Det er ikke kommet faktisk alt, ikke en ny hytte der ute. Er det hytte som de har brukt før, da? Det er jo også, kan du si, en fiskehav. Å, ja. Det er lærte å si. Det er jo det i... Det er helt folk i, er noen fra Høllen og Lunde. Jaha. Har områderne. Så det er mest fastboerne som har det hyttene da? Ja, det er det. Det er det. Ja, det er jo voldsomt her, det er jo udhav til for fiskerne. Og det er lokale fiskerne, og det er der i Lunde og Høllen. Jaha. Var det da ikke de ville reise hjem, eller var det? Ja, det er jo. Og så lå de jo derude. Ja, men da har vi fått et lite resumé av der du ikke har vært. Ja, ja. Og været har vært upåklagelig. Ja, ja, jævnt over min helt. Ja. Heldigvis. Men jeg hadde to dråber. To dråber, ja. Det ble nok akkurat noen gode dråber, da blir jeg ikke inn til ikke svære unger i den jeg var ute på. Dette er en kvart. Ja, da hadde det vært strålet. Lå deg på hytter, de synger, da.